Kjære seere, dette innslaget betalt med lisenspengene dine. Velbekomme! Har du puttet noe inn I kroppen din, Annika Momrak? Ikke ennå. Det det som skal skje nå! La oss se på noen dumme folk som dumme ting. Ok, så det som skal skje nå at Annika... Kjøp på noen dumme folk, så dumme ting.
Ok, så det som skal skje nå at Annika skal putte en isbjette opp I fitto. En isbjette opp I fitto. Yeah. Jeg skal fortale med på denne reisen min. Tale med på denne reisen min. Her har jeg isbjetter. Det første gang jeg gjør dette. Det første gang jeg gjør dette. Yeah.
ubeskrivelig, ubeskrivelig. Hva føler du? Hva føler du? Og det var kjemperart, det var kjemperart. Se for deg, du skal så se for deg. Fjern for lenge, fjern for lenge. Jeg ser på Pornhub når jeg ser på deg. Ja, det litt Pornhub, ja, det litt Pornhub. Skal den bare svelte ut? Kjør! Skal den bare svelte ut? Det bare renner vann, kjør! Skal den bare svelte ut? Kjør, kjør! Får man flere? Skal jeg se hvor mange jeg får plass til? Kjør, kjør! Får man flere? Skal jeg se hvor mange jeg får plass til? Kjør på noen dumme folk, så dumme ting. Ok, så der som skal skje nå at Annika skal putte en isbjette opp i fitto. En isbjette opp i fitto. Yeah. Jeg skal få ta den med på denne reisen min. Ta den med på denne reisen min. Her har jeg isbjetter. Det er første gang jeg gjør dette. Det er første gang jeg gjør dette. Svett ut, kjør, skal den bare svett ut. Det bare renner vann, kjør. Skal
spinn ut. Kjør, kjør. Får man flere, skal jeg se hvor mange jeg får plass til. Kjør, kjør på. Får man flere, skal jeg se hvor mange jeg får plass til. Kjør på noen dumme folk, så dumme ting. Ok, så da som skal skje nå at Annika skal putte en isbjette opp i fitto. En isbjette opp i fitto. Yeah. Jeg skal få ta den rundt på denne reisen min. Ta den rundt på denne reisen min. Her har jeg isbjetter. Når du først skal gjøre dette. Når du først skal gjøre dette. Peace.
La oss se på noen dumme folk som gjør dumme ting. Ok, så det som skal skje nå at Annika skal putte en isbjette opp I fitto. En isbjette opp I fitto. Yeah. Jeg skal få ta dem med på denne reisen min. Ta dem med på denne reisen min. Her har jeg isbjetter. Nå så først skal jeg gjøre dette. Nå så først skal jeg gjøre dette.
føler du? Hva føler du? Og det var kjemperart. Det var kjemperart. Se for deg. Jeg skal stå og se for deg. Fjern for lenge. Fjern for lenge. Jeg ser på Pornhub når jeg ser på deg. Ja, det litt Pornhub. Ja, det litt Pornhub. Skal den bare svette ut? Kjør! Skal den bare svette ut? Det bare renner vann, renner vann. Kjør! Skal den bare svette ut? Kjør! Kjør! Kan man flere? Skal jeg se hvor mange jeg får plass til? Kjør! Kjør! Kan man flere? Skal jeg se hvor mange jeg får plass til? Kjøp på noen dumme folk, så dumme ting. Ok, så da skal skje noe, er at Annika skal putte en isbjette opp I fitto. En isbjette opp I fitto. Yeah. Jeg skal få ta den med på den reisen min. Ta den med på den reisen min. Her har jeg isbjetter. Det første gang jeg gjør dette. Kjør, kjør, kan man flere? Skal jeg se hvor mange?
mange jeg får plass til. Kjør, kjør på! Ta med flere, skal jeg se hvor mange jeg får plass til. Kjør på noen dumme folk, så dumme ting. Ok, så da så skal skje noe at Annika skal putte en isbjette opp i fitto. En isbjette opp i fitto. Yeah. Jeg skal fortale med på denne reisen min. Tale med på denne reisen min. Her har jeg isbjetter. Når du først skal gjøre dette. Når du først skal gjøre dette.
La oss se på noen dumme folk som gjør dumme ting. Ok, så da som skal skje nå at Annika skal putte en isbjette opp i fitto. En isbjette opp i fitto. Yeah. Jeg skal fortale dem på denne reisen min. Tale dem på denne reisen min. Her har jeg isbjetter. Når du først skal gjøre dette. Når du først skal gjøre dette. Skal gjøre dette. Når du først skal gjøre dette. Out of love, no. Out of love. Kjør på. Kjør på.
kjemperart. Se for deg, jeg skal stå og se for deg. Fjern for lenge, fjern for lenge. Jeg ser på Pornhub når jeg ser på deg. Ja, det litt Pornhub, ja, det litt Pornhub. Skal den bare svette ut? Kjør! Skal den bare svette ut? Det bare renner vann, renner vann. Kjør! Skal den bare svette ut? Kjør! Kjør! Får man flere? Skal jeg se hvor mange jeg får plass til? Kjør! Kjør! Får man flere? Skal jeg se hvor mange jeg får plass til? Kjør på noen dumme folk, så er dumme ting. Ok, så da så skal skje noe at Annika skal putte en isbjette opp i fitto. En isbjette opp i fitto. Yeah. Jeg skal fortale dem rundt på denne reisen min. Tale dem rundt på denne reisen min. Her har jeg isbjetter. Når du først skal gjøre dette. Når du først skal gjøre dette. Kjør på noen dumme folk, så er dumme ting. Ok, så da så skal skje noe at Annika skal putte en isbjette opp i fitto. En isbjette opp i fitto. Yeah. Jeg skal fortale dem rundt på denne reisen min. Tale dem rundt på denne reisen min. Her har jeg isbjetter. Når du først skal gjøre dette. Når du først skal gjøre dette. Kjør, kjør på! Kommer flere? Skal jeg se hvor mange jeg får plass til? Kjør, kjør på!
Lass schon von nacken dumme Volk, so dumme Ding. Okay, so das ist geschehen, nur er hat alle gehört. Thank you.
forbi. Jeg skal stå og se forbi. Fjern for lenge. Fjern for lenge. Jeg ser på Pornhub når jeg ser på en vei. Ja, det er litt Pornhub. Ja, det er litt Pornhub. Skal den bare svinne ut? Kjør! Skal den bare svinne ut? Det bare renner vann, renner vann. Kjør! Skal den bare svinne ut? Kjør! Kjør! Kan man flere? Skal jeg se hvor mange jeg får plass til? Kjør! Kjør! Kan man flere? Skal jeg se hvor mange jeg får plass til? Kjøp på noen dumme folk, så dumme ting. Ok, så da så skal skje noe annet. Skal jeg putte en isbjørn opp i fitto? En isbjørn opp i fitto? Yeah, jeg skal få ta den rundt på den reisen min. Ta den rundt på den reisen min. Her har jeg isbjørn til. Nå skal jeg gjøre dette. Nå skal jeg gjøre dette. Jeg har det å la nå. Jeg har det å la. Kjøp på. Vent. Kjøp på. Kjør på! Kan man flere? Skal jeg se hvor mange jeg får plass til? Kjør på! Kjør på! Kjør på! Kjør på!
da kjør på noen dumme folk, så dumme ting. Ok, så da som skal skje nå at Annika skal putta en isbjette opp i fitto. En isbjette opp i fitto. Yeah. Jeg skal få ta den med på denne reisen min. Ta den med på denne reisen min. Her har jeg isbjetter. Det det første gang jeg gjør dette. Det det første gang jeg gjør dette. Kjør, kjør på!